Hello, good morning. I'm just gonna answer a few questions. My papa and I, it's a good thing, man. So we're not on a whole team, you know? Nå er jeg oppe på rommet etter frokosten. Jeg har tatt med meg litt rann baguette med ost og skinke. Nydelig. Og nå skal jeg bare se på litt YouTube-videoer som en time eller noe. Skal vi på tråden å være der i noen timer? Siste gang på tråden, ja. For i morgen så skal vi gjøre noe annet. Da er vi på torsdagen. Heng med! Nå er vi på tråden her. Jeg har tatt med maisbenn og nøkkelkort. Samt et pose. Solkrem. Jeg glemte å ta med madrassen. Jeg gikk opp og hentet med madrassen. Men sliten ble jeg. Herregud, her er dritkult. Sånne små elektriske sykler, det er litt moro da. Harrytur. Vi leide de greiene her en halvtime. Dette er så moro at det er gjerne også. It's so fun. Men nå skal vi snart spise lunsj når vi er ferdige med greiene her. Og så tror jeg vi skal tilbake. Eller noe? Så, ja. Nå har vi levert fra oss de syklene. Det var moro det. Nå skal vi spise lunsj. Vi satt oss bare på det samme stedet som i går. Vi bestilte med en is. Nå skal vi tilbake på hotellet. Ja, hei. Ja, nå er vi tilbake på rommet igjen. Ja, så nå skal jeg dusje, men vi snakker oss når jeg er ferdig. Prøver å gjøre sånn magi. Ok, nå skal jeg dusje. Så ses vi når jeg er ferdig. Funket det? I don't know. Men nå er jeg ferdig, ja. Får vi å lyset. Og nå skal jeg ut da. Da fikk jeg veldig lyst til å se på side om side. Så da ser jeg på side om side. Jeg så i sted på Facebook at det kommer en ny sesong av side om side om sånn 2 uker eller noe. I'm so excited. Side om side her. It's like the best program ever. Yeah. Nå skal jeg se på det, så snakkes vi. Ha det, hei! I don't look out in moonshine. Ok. Nå har jeg sett litt på diverse ting og redigert the vlog. Og nå skal vi snart spise, tror jeg. Middag. Nå er klokka 7. Skal spise om en time eller to. Ja. Så nå skal jeg bare se litt mer på ting. Og så snakkes vi når vi skal spise middag. Nå skal vi spise middag. Nå er vi ferdig å spise. Nå skulle vi inn på en bar. Så skal vi ut igjen med en gang da. Hun må vise meg, for det er så fint her. Kjempefint. Nydelig. S-S-I-T-E. Flott. Vi skal jo opp og se hva. Det er noe med det. Turister. Turister er jo alltid nydelig, ja. Nå går vi hjem. Eller hjem og hjem. Vi går til hotellet. Denne er jo alltid med. Den er jo med. Nå har jeg kommet opp i leiligheten, nå har jeg kommet opp på hotellrommet, og tenkte jeg skulle avslutte den vloggen her, for nå må jeg få til dette greiene på YouTube, for nå er klokka allerede 10:30. Jeg synes jeg har vært ganske flink, om jeg skal si det selv.
Ja, hei, nå vi hjemme fra restauranten, og det var jo nydelig, nydelig, nydelig det. Mm. Men nå skal jeg avslutte vloggen, for at nå må jeg nesten få til deg grønne på YouTube-en, for nå er klokka snart. Og ja, klokka er 10:30 allerede, vet du. Så jeg må få det ut, for så jeg synes jeg har vært ganske flink, og jeg kan få lov til å si det selv. For det her er den fjerde vloggen, tror jeg, som jeg har lagt ut samme dag som jeg har filmet det, altså. Ja. Og du kan ikke tro det er lett, altså. Ja, så... bare så du vet det, da. Men jeg håper dere har koset dere med denne vloggen her, det har jeg holdt her på å si. Ja. Det er bare å like, abonnere og kommentere, vet du hva som gjør det, gjør ikke det? Ja. Vi får snakke av i neste vid. Vi snakker av i morgen, rett og slett. Men det er greit. Ha det da.